Kan du si noe om hva som er pensjonsgrunnlaget? Ja, der er det ulike regler for hva som regnes med i pensjonsgrunnlaget ditt. Utifra erfaringene når vi snakker med medlemmene våre i Politiets Fellesforbund. Fordi at, ta eksempel dem som går av med særaldersgrense, som vi snakket om i en tidligere episode, så er det sånn at lønna di, grunnlønna di, pluss faste og variable tillegg, det er med i pensjonsgrunnlaget ditt. Men ikke overtid. Når du blir 67 og skal over på alderspensjon, så er nemlig overtid med. Da er alt det du har tjent med i pensjonsgrunnlaget ditt. Så når du ber SPK, Statens pensjonskasse, for eksempel, beregne pensjonen din, så kan du få ulike summer i særalderspensjonen din og alderspensjon fra NAV når du blir 67. Det er veldig mange som ikke er klar over, som man også bør sjekke ut når man ber utregning av pensjon. Det er en stor, ikke misoppfatning, men man er ofte ikke klar over det, at da det er forskjellige grunnlag.